Veganlarian. Har skrevet en tekst her nå med vanlig areal. Og når man har tekst der bokstavene står hver for seg, så pleier det ikke helt å bytte den. Men om du for eksempel skulle bytte til DocScript, der teksten overlapper hverandre, du ser altså bokstavene legger seg på hverandre. De er egentlig liksom hver for seg, og så skal de legges over hverandre. Og der kan det bli litt gæren når den skal kutte, for da kommer kniven opp her, og så skjærer du ut den delen der. Og så kommer den her, og så skjærer du den også, og så får du plutselig denne lille biten her. Blir bare løs og ramler bort ned til og med. Og samme her, så kommer den til å kutte et høl i D-en her. Og her, og her. Og alle steder der de overlapper hverandre, så kommer den til å ødelegge bokstavene, helt enkelt. Så hvordan skal man få ordningspakt da? Jo, det man kan gjøre det er at man markerer teksten. Så går man opp hit. Der er en sånn her blå M. Og M står for modify, som modifierer. Og man da tar vel, som da betyr å sveise, eller smelte sammen. Så når man trykker på den her, så ser du at helt plutselig så smelter de sammen. Og så forsvann denne skjøten som var her. Så når du nå fyller den her med tekst, eller med tekst, med farge mener jeg. Så når du fyller den med farge nå, så er dette alle disse her som en eneste del. Og sammen med det ordet her, det har også nå blitt helt sveise sammen. Tenk bare på at når du har gjort det, så er det ikke lenger redigert på tekst. Du kan ikke plutselig gå inn og si at oi, da skulle jeg nok hatt en bokstav mer eller mindre her. Eller stavefeil eller noe sånt. Da får du så få angre tilbake her, for det går ikke an å ta de fra hverandre igjen. Du vet jo, når du smelter sammen to ord med to deler av noen ting, så er det ikke bare å dele på det igjen. Så da ser du at det blir alt bare masse punkter. Og ikke lenger tekst. Dette her blir mer som et bilde. Så vær sikker på at all tekst er rett først, før du smelter det sammen. Ellers så får du gå tilbake igjen. Og det går jo, om ikke du har gjort alt for mange operasjoner etter det, så er det lett å gå tilbake igjen til der du var. Og skrive det om. For her er det jo som en tekst, en tekstmarkør. Ja. Sånn kan man gjøre med tekst. Og du kan bruke dette her også på figurer. Og smelte sammen figurer. Eller figurer og tekst. Hvordan man vil gjøre det. Ok. Ha det bra.